Hallikvirksomhet kriminelt, så det at vi jobber jo for at sexindustriprofitører som han ja, men kan skal du ta oss, og de skal bli stengt. Samfunnet skal si nei i forhold til, den form for industrien. Så det et bilde av en ung jente som kledd i undertøy. Dette representativt for sånn som jentene var kledd på Money Talks? Kan jeg se? Ja. I utrykningslag i Norges land å ha stripper, det en kultur. Det en kultur. Det ingen kultur. Ha strippere i utrykningslaget sitt, det en kultur. Nei. Sånn det bare. Men de gikk... Ja, men når jeg... Når de ringte meg, og jeg gikk på utrykningslag... I følge Ottar så ringte de feil. Det var ikke noe kultur. Det en kultur.